Jeg er Peppa Gris. Dette er lillebroren min, Georg. Dette er mamma Gris. Og dette er pappa Gris. Peppa Gris. Ok da, dere kan gå ut og leke. Men pass på, Georg. Peppa og Georg liker å leke i hagen. Georg, nå kaster jeg ballen, og så må du ta imot. Georg, kan du ikke slutte å kikke? Georg, nå skal du kaste ballen til meg, og så skal jeg ta imot. Georg. Å nei, hikken til Georg ødelegger leken. Georg, jeg kan få deg til å slutte å hikke. Du må gjøre sånn som jeg sier. Gni deg opp på hodet og gni deg på magen. Fint! Nå er hikken din borte. Det ser ikke ut til at planen til Peppa virker. Georg, du har gjort det helt feil. Jeg vet om en annen måte å gjøre det på. Først, hopp opp og ned tre ganger på ett ben. Og så, løft armene dine opp og ned, og rekk ut tunga. Og så, lukk øynene. Og snu deg rundt fort. Tre ganger. Det virket ikke det heller. Georg hikker fremdeles. Sykler. Det er en deilig solskinnsdag, og Peppa og Georg er ute og sykler. Det er et flott gresskar, pappa Gris. Pappa Gris er veldig stolt av gresskaret sitt. Gresskar er det eneste jeg klarer å dyrke. Kanskje fordi jeg elsker gresskarpai. Kom igjen, Georg. Hei, Hasse, Susi og Katrine. Peppa og vennene hennes, Hasse hund, Susi sau og Katrine kanin, er ute og sykler. Georg sykler på sin trehjulsykkel. Å, han sykler så sakte. Vi kjører om kapp til gresskaret til pappa Gris. Hvis vi kjører om kapp til pappas gresskar, må vi være forsiktige så vi ikke treffer deg. Pappa blir veldig lei seg hvis det går i stykker. Ikke vær redd, Peppa. Jeg vinner. Peppa og vennene hennes kjører rett mot gresskaret til pappa. Hei, pass på gresskaret mitt. Hurra! Peppa! Pass på! Pappas gresskar! Wow! Unnskyld, pappa. Se på Georg. Han sykler ikke sakte. Georg sykler på babysykkel ennå, han. Du har babysykkel du også, Peppa. Du har støttehjulet på ennå. Jeg kan sykle uten støttehjul. Jeg også! Jeg også. La oss sykle opp bakken igjen. Kom igjen da, Peppa. Nei, jeg tror jeg blir her. Se deg senere. Ha det. Peppa skulle ønske hun ikke hadde støttehjul på sykkelen sin. Georg, dette er min hemmelige eske. Den er tom. Jeg må finne noe å putte opp i den. Georg vil hjelpe Peppa. Nei, Georg. Det er bare jeg som må vite hva som er i esken. Du må vente utenfor til jeg har bestemt meg. Peppa skal velge ut noen hemmelige ting som hun skal ha oppi esken. Nå er den hemmelige esken min full. Georg, du må ikke se inni. Georg skulle gjerne visst hva som er oppi esken til Peppa. Hvis du vil. Kan du prøve å gjette?
dinosaur. Georg tror Peppa har puttet en dinosaur opp i esken. Å, Georg, du sier alltid dinosaur til alle ting. Dessuten er en dinosaur alt for stor til å få plass i esken. Georg klarer ikke å gjette hva som er inne i Peppas eske. Pappa Gris tørker av et bilde. Pappa, dette er min hemmelige eske. Mamma har laget den til meg. Den er veldig fin, Peppa. Hva er inni? Det er en hemmelighet. Georg prøvde å gjette, men han greide det ikke. Kan jeg få prøve? Ja. Har du puttet brillene mine oppi? Nei. Du har jo brillene på hodet. Der er de, ja. Tulle, pappa. Du må gjette ordentlig nå. Ja vel. Har du puttet mammas sko opp i esken? Niks. Og alle gjettingene er brukt opp. Peppa liker hemmeligheter. Mamma, ingen vet hva som er oppe i esken min. Og hva er det Georg har? Jeg laget en eske til Georg også, og han har fylt den med hemmelige ting. Og bare Georg vet hva som er oppi. Draken vil ikke fly hvis det ikke er noen vind, samme hvor fort dere løper. Vi må bare vente til vinden tar seg opp litt. Se, det blåser opp. Og når det blåser, kan dragen fly. Nå er vinden ganske sterk. Og nå er vinden veldig sterk. Georg! Forsiktig! Tusen takk, pappa. Pappa Gris får dragen til å fly høyt. Hurra! Høyre, høyre! Pappa Gris er ordentlig flink. Wow! Ja, jeg er litt av en ekspert på dette. Pass deg for det treet. Dragen kan henge seg fast i det. Ta det med ro. Jeg vet hva jeg gjør. Dragen til pappa henger fast i treet. Å, nei. Ta det rolig, Georg. Pappa får ned den dragen. Hurra! ja. Forsiktig, der er det en stor søledam. Peppa og Georg elsker å hoppe i søledammer. Kan vi få hoppe i søledammen? Vær så snill. Nei, dere må ikke bli skittne nå. Pass dere nå, unger. Dette ser ut til å være en fin plass å spise på. Hurra! Det er deilig å være ute. Vi burde løpe litt rundt, så vi får trent oss litt. Jeg vil spise og så sove litt. Jeg vil i hvert fall ikke løpe rundt. Kanskje pappa burde løpe litt. Magen hans er veldig stor. Magen min er ikke stor. Men senere skal jeg løpe litt. Selv om ingen andre vil. La oss spise. God idé, mamma Gris. Jeg er ordentlig sulten. Deilig. Jeg ble så søvnig. Jeg trodde du skulle løpe litt rundt, pappa Gris. Etterpå. Se, der er det en liten andedam. Mamma, kan vi gi henne med mat? Ja, dere kan gi dem resten av brødet vårt. Peppa og Georg liker å gi endene mat. Mamma, jeg tror du vil ha litt mer. Det der var den siste brødbiten. De har sikkert fått nok. Og det var leit, fruen. Men vi har ikke mer brød. Endene vil ha mer mat. Ja, sånn gikk det med pappa Gris og treningen hans. Ma? Er dere der igjen?
Peppa sa jo det. Det er ikke mer brød. Mamma, vi har jo jordbærkake. Ja, hvis det er litt grann igjen, kan du gi det til endene. Alle liker jordbærkaken til mamma Gris. Musikkinstrumenter. Mamma og pappa Gris har ryddet opp i huset. Mamma Gris og jeg har funnet denne gamle esken på loftet. Kan noen gjette hva som er inni? Niks. Den er full av musikkinstrumenter. Oi! De er litt gamle og støvete. Dette er fiolinen jeg pleide å spille på da jeg var liten. Kan du spille på fiolinen? Jeg har ikke spilt på veldig lenge. Vær så snill, mamma. Vær så snill å spille. Jeg håper jeg ikke helt har glemt det. Bravo! Hurra! Mamma, kan jeg få spille fiolin? Du må holde den sånn. Ja, mamma. Du store. Jeg tror ikke det er sånn det skal høres ut. Georg vil også prøve. Du må holde den sånn, Georg. Det høres heller ikke riktig ut. Det er alt for vanskelig å spille fiolin. Peppa, kanskje det går bedre med denne tinntromma? Tusen takk, pappa. Det låter bedre. Peppa liker å spille tromme. Så fint! Ja, det høres riktig fint ut. Dette er pappas gamle trekkspill. Jeg pleide å spille på det for mamma Gris da vi var unge. Åh, pappa Gris. Jeg husker den melodien. Åh, kjære. Georg har ikke lyst til å være en mark. Han vil være en sommerfugl. Georg, da jeg var en liten grisunge, likte jeg å leke at jeg var en mark. Det er ganske lett å være en mark. Nå skal jeg vise deg. Først må du legge deg ned på bakken. Så må du bukte deg omkring. Jeg er en buklemark. Georg og bestefar Gris synes det er kjempegøy å leke mark. Jeg er en liten sommerfugl. Jeg er en liten sommerfugl. Se, jeg er en sommerfugl. Ja, Peppa, du er en nydelig sommerfugl. Bestefar, hva er det dere gjør? Vi er buktende marker. Jeg vil også leke at jeg er en mark. Jeg er en buktende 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 mark. Hvordan har du det? Jeg elsker deg. Jeg er en buktende mark. Det var moro. Hvilket dyr vil dere være nå? Jeg vet ikke. Se, bestefar, der er det en liten frosk. Hvorfor leker du ikke at du er en frosk? Frosker er ikke så pene som sommerfugler, eller så morsomme som mark. Men frosker leker en lek du liker. Leker frosker med dokkehus? Peppa og Georg leker på soverommet til mamma og pappa. Hva er dette? Peppa har funnet en eske med gamle klær. Oi! Dette er pappas hatt. Og dette er mammas kjole. Georg, vi klær oss ut og later som vi er mamma og pappa. Her er pappas hatt. Og her er pappas frakk. Hallo, pappa Gris. Nå er det min tur. Dette er mammas kjole.
Og dette er mammas hatt. Pappa Gris, hvor er skoene dine? Jeg må også ha noen sko. Nå må jeg pynte meg litt, akkurat som mamma. Peppa har funnet sminkeboksen til mamma. Aha! Først litt pudder. Nydelig. Og så litt leppestift. For en vakker mamma-gris. Kom igjen, pappa-gris. Nå må vi gå på jobben. Mamma arbeider på PC-en sin. Hallo, Peppa. Hallo, Georg. Jeg beklager. Peppa, jeg sa bare hallo. Jeg er ikke Peppa-gris. Jeg er mamma-gris. Å ja, så klart. Hallo, mamma-gris. Hallo. Nye røde sko. Georg og pappa spiller spill. Godt gjort, Georg. Pappa, pappa, se på de nye skoene mine. De er røde. Du store, de er røde. Mamma, liker du de nye skoene mine? Ja, Peppa, de får deg til å se ordentlig fin ut. Georg, liker du de nye skoene mine? Alle liker de nye skoene til Peppa. Jeg liker de nye skoene mine så godt at jeg aldri vil ta dem av. Peppa skal vaske seg, og hun vil ha på seg de nye skoene sine til og med i badekarret. Nå har Peppa på seg pyjamas, og ennå har hun skoene sine på seg. Peppa vil til og med ha på seg skoene sine i senga. Peppa, er du sikker på at du ikke vil ta av deg skoene dine? Jeg vil aldri ta av meg de nye skoene mine, mamma. Greit det. God natt, Peppa og Georg. God natt, mamma. God natt, pappa. God natt, små grisunger. Det har regnet hele natta, og nå er hagen veldig våt. Mamma Gris har støvlene sine på, pappa Gris har på seg sine, og Georg har på seg støvlene sine. Peppa har fremdeles på seg de nye røde skoene. Georg skal leke i det våte gresset. Å nei, Peppa elsker å leke i det våte gresset, men hun vil ikke at de nye skoene skal bli våte. Jeg kan ikke leke i det våte gresset, Georg. Jeg liker hoppeslottet best. Jeg liker alt sammen, ja. Det var et godt valg, Peppa. Ser dere senere, Peppa. Ser dere senere. Georg, hva liker du best? Dinosaur. Kjære, det finnes nok ikke dinosaurer på markedet, Georg. Kanskje vi kan skaffe deg en dinosaurballong? Er du sikker på at de har dinosaurballonger, pappa Gris? Det er jeg sikker på. Kan Georg og jeg få ansiktet malt først? Så klart. Frøken Kanin har malt Peppas venner som tigre. Se der ja, Susi. Nå ser du ut som en tiger. Tusen takk, Frøken Kanin. jeg liker fjeset ditt, Susi. Er du en pusekatt? Nei, jeg er en tiger. Peppa, vil du male ansiktet ditt? Ja, takk. Kan jeg bli... en elefant? Å, kjære, jeg kan ikke male elefanter. Jeg kan male tigre. Ja, en tiger, takk. Se der, ja, Peppa. Nå er du en tiger. Jeg er en tiger. Georg, hva vil du være da? Dinosaur. En dinosaur? Hva med en tiger i stedet? Jeg er flink med tigre. Jeg er en tiger. Det er jeg jo. Tiger sier ikke voff, voff. Hvordan vet du det? For tiger er store katter. Miau. Og jeg er en katt. Kara, kan du vise oss hvordan tigre er?
Ok. Tigre kryper veldig, veldig langsomt. Og så hopp. Hopp. Tigre liker å slikke seg rene. Oi, skikkelig gammel. Vet du, jeg tror tre lys er mer enn nok. Bursdagskaken til mamma Gris er ferdig. Hurra! Nå må vi bare ordne med pyntesaker i stua. Hallo, mamma. Der er dere jo. Jeg begynte nesten å kjede meg. Mamma, har du lyst til å gå en liten tur i hagen? Har jeg noe valg? Niks. Ha det, mamma. Ha en hyggelig tur. Vi roper når det er på tide å komme tilbake. Jeg hadde glemt hvor mye arbeid det er med bursdager. Pappa Gris, Peppa og Georg pynter i stua. Dette er moro. Bestemor og bestefar Gris er kommet for å feire bursdag. Gratulerer med dagen, mamma Gris. Skal ikke du komme inn da? Og jeg kan ikke gå inn ennå. Pappa Gris, Peppa og Georg holder på med hemmeligheter til bursdagen min. Så morsomt. Ser deg senere. Hei, hei. Mamma, kunne du tenke deg å komme inn nå? Svært gjerne. Lukk øynene dine. Hold øynene lukket, mamma. 1, 2, 3. Åpne opp øynene. Gratulerer med dagen, mamma Gris. For en hyggelig overraskelse. Nå må du blåse ut lysene og ønske deg noe. Mamma, mamma, åpne opp presangen. Kan du gjette hva det er? Jeg aner ikke. Åpne opp og se. Det er jo en nydelig kjole. Peppa, hva er det du gjør? Jeg børster tannen min så den er fin og ren til tannfen. Peppa kan nesten ikke vente med å komme til sengs. Og så legger hun tannen sin under puta så tannfen kan hente den. God natt, Peppa og Georg. God natt, mamma. God natt, pappa. God natt, mine små griser. Georg, jeg kommer ikke til å sove. La oss være våkne hele natta og se når tannfeen kommer. Denne tannfeen er veldig sen. Tannfeen tar seg sannelig god tid. Og blir av den tannfeen. Hva er det for en lyd? Er det tannfeen? Georg, kan du høre noe? Åh, Georg. Åh, det var bare Georg. Han var så trett at han sovnet. Georg er ikke noe flink til å holde seg våken. Men det er jeg. Jeg skal holde meg våken, så jeg får se tannfeen. Jeg skal ikke sovne. Tannfeen er kommet. Men Peppa sover. Hallo, Peppa. Vil du ha denne mynten i stedet for tanna di? For en fin, ren tann. Takk, Peppa. God natt. Peppa og familien hennes liker den nye blå bilen. Det er så mange knapper i denne nye bilen. Hva brukes den grønne knappen til, pappa? La oss se. Magiske vinduer. Få de magiske vinduene til å gå ned. Hva brukes den blå knappen til? Jeg vet ikke. La oss se. Oh!
Jeg liker denne nye bilen. Kan vi beholde den? Nei, vi kan ikke beholde den, Peppa. Vi har bare lånt den for i dag. Åh, nei. Jeg tror det begynner å regne. Ja, jeg skal sette opp taket. Åh, hvor er den knappen til taket da, Trond? Ups, dumme meg. Aha, dette er nok den knappen. Den nye bilen har sprutet vann på pappa. Tull, pappa, det er ikke taket. Denne knappen. Ups, nei. Denne da. Pappa har glemt hvilken knapp det er som tar opp taket. Jeg tror ikke denne bilen liker meg. La oss prøve den røde knappen. Hurra! Men nå har det sluttet å regne. Kan vi åpne taket igjen? Ja. Hvilken knapp var det? Den røde! Hurra! Bestefar hun har reparert bilen. Bilen er reparert. Hurra! Tusen takk, bestefar hun. Behold resten du. Tusen takk, pappa gris. Ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Det er litt vanskelig. Pappa gris, du holder kartet opp ned jo. Ja, det var det jeg trodde. Det er lett. Det røde krysset viser hvor skatten er. Men hvor i hagen er de to epletrærne? Jeg vet ikke. Skal jeg gi dere et hint? Ja, takk. Det første sporet ligger i en flaske. Men hvor er flaska? Jeg ser den. Peppa har funnet det første sporet. En beskjed i en flaske. Se alle sammen, her er flaska. Godt gjort, Peppa. La oss se hva som står på brevet. Det er en beskjed fra en sjørøver. Mamma, kan du lese beskjeden fra sjørøveren? Denne sjørøveren har dårlig håndskrift. Sjørøverens håndskrift er ypperlig. Nei, jeg kan ikke finne ut av det. Sjørøveren har helt tydelig skrevet «Følg pilene». Følg pilene? Georg har funnet det andre sporet. Pinner som er laget som piler. Se, vi peker denne veien. Peppa og Georg følger pilene. Se, Georg, en nøkkel. Peppa har funnet enda et spor. En nøkkel. Godt gjort, Peppa. Nå må dere bare finne skatteskrinet og låse opp. Men det er ikke flere spor. Kanskje du skulle ta en ny titt på kartet? Se, Peppa, det er tegnet inn to epletrær på kartet. Her er et epletre. Og her er et epletre. Da må skatten være her. La oss ta en titt. Ikke noe alvorlig. Peppa har bare litt utslett. Blir utslettene borte? Utslettet gir seg ganske fort, men hvis du vil, kan jeg gi deg litt medisin. Ja, takk. Jeg er redd det ikke smaker særlig godt. Åpne opp munnen. Ekkelt. Du er sannelig tapper som klarer dette så bra. Peppa må holde sengen. Jeg ringer senere for å sjekke at hun er bedre. Kan Peppa få besøk? Ja, hun kan ha besøk. Utslett er ikke smittsomt. Farvel. Farvel, doktor Brunbjørn. Mamma, kan jeg stå opp nå? Doktor Brunbjørn sier du må holde sengen en stund, Peppa. Men det er så kjedelig. Doktor Brunbjørn sa jo at du kunne ha besøk. Kan Susi Sau besøke meg? Susi Sau er bestevennen til Peppa. Jeg skal ringe mammaen til Susi Sau. Hallo, fru Gris. Kan Peppa få snakke med Susi, tror du? Hallo, Susi. Hallo, Peppa. Jeg føler meg ikke helt bra. Jeg har røde prikker i ansiktet. Har doktoren vært der? Doktor Brunbjørn var her. Han sa at jeg ikke var helt bra, og at jeg var tapper.
Så du er virkelig syk? Ja, jeg later ikke sånn. Jeg må holde i sengen. Doktor Brunbjørn ga meg medisin. Den smakte helt pyton. Jeg kommer på besøk. Jeg skal ha på meg sykepleieklærne. Susi Sau er kommet på besøk til Peppa. Susi har på seg sykepleierklærne. Hasse Hund og Katrine Kanin er også kommet. Hallo, Peppa! Hallo! Og votter. Kom igjen, Georg. Peppa og Georg lager fotspor i snøen. De syns det er morsomt å lage fotspor i snøen. Å, kjære. Det var ikke morsomt. Georg, skal vi kaste snøball? Peppa har laget en snøball. Peppa og Georg har det veldig morsomt. Georg, kom tilbake, din tulling. Uff da, kanskje denne leken blir litt for tøff. Unnskyld, Georg. Georg, vi bygger en snømann. Peppa og Georg lager en snømann. Først lager de kroppen. Georg, dette er kroppen til snømannen. Nå lager de hodet til snømannen. Nå må han ha noen armer og noen ben og en munn. Hallo? Bestefar Gris, vær så god. Bestefar Gris, vi har kjørt oss bort litt på veien til det forblåste slottet. Ha-ha, er det pappa Gris som leser kartet? Ja, pappa Gris leser kartet, og akkurat nå er han litt sur. Jeg er ikke sur. Dette er den beste veien. Hold hovedveien til dere ser det forblåste slottet over dere. Tusen takk, bestefar Gris. Vi følger hovedveien og ser etter det forblåste slottet. Som jeg tenkte. Er det et slott? Ja, det er det forblåste slottet. Kom igjen, bil! Kom igjen, bil! Du klarer det! Hurra! Peppa og familien hennes er fremme ved det forblåste slottet. Det er så høyt! La oss gå inn! Utsikten fra toppen er fantastisk! Se på den utsikten! Mamma, er det bestemor og bestefars hus? Ja, det er det! Oi, det er så langt vekk! La oss kikke i kikkerten! Får jeg se først, da? Ja, men Georg må se etter deg. Oi! Kikkerten gjør at alt ser større ut. Jeg kan se bestemor og bestefar. Se der, Georg. Bessemogis, bessefagis. Georg vinker til bestemor og bestefar. Tomme Georg. Bestemor og bestefar er alt for langt borte til å se at du vinker. Jeg vet det. Vi kan ringe dem. Hva er det? En person er den slue reven, og den andre kryper mot ham. Jeg vil være slu rev. Peppa er den slu reven. Når hun har ryggen til, lister de andre seg mot henne. Men hvis Peppa snur seg og ser noen bevege seg, må det gå tilbake til start. Georg, jeg så deg. Tilbake til start.
tok deg. Jeg vant. Du rørte deg før jeg var klar, så. Reglene sier at jeg kan bevege meg når jeg vil. Ikke sant, Georg? Nå er det Klaras tur til å være den slu reven. Peppa og Georg må stå veldig stille. Oi! Jeg så du beveget deg. Tilbake til start. Det er urettferdig. Du så for lenge. Reglene sier at jeg kan se så lenge jeg vil. Tilbake til start. Georg har vunnet. Kan vi leke noe annet? Ja, hvis det er en lek for store. Jeg vet det. Vi leker ynglingsleken min. Den er for skikkelig store. Georg, vet du hva Peppas yndlingslek er? Peppas yndlingslek er å hoppe opp og ned i søledammer. Georg, hvis du skal hoppe i søledammer, så må du ha på deg støvler. Jeg har tatt med noen støvler til deg også, Klara. Jeg er alt for stor til å hoppe i søledammer. Åh, det er jeg også. Georg elsker å hoppe i søledammer. Egentlig vil Peppa gjerne hoppe i dammen, men hun vil gjerne virke stor. Jeg hører det er litt damhopping på gang. Mamma og pappa Gris elsker å hoppe i søledammer. Det ser morsomt ut. Ja, det gjør det. Mamma Gris skal snu pannekaken rundt. Hurra! Du kan jo kaste den høyere. Du kan få vise oss når du skal snu din egen pannekake, pappa Gris. Den første pannekaken er til Georg. Mamma Gris heller litt sirup på pannekaken til Georg. Herlig! Den neste pannekaken er til Peppa. Hurra! Du kan kaste den høyere. Du får sjansen til å vise meg når du skal snu din egen pannekake, pappa Gris. Sirup, takk. Herlig. Denne pannekaken er til mamma Gris. Hurra! Du kaster dem fortsatt ikke høyt nok, mamma Gris. Den neste pannekaken er din, pappa Gris. Så nå kan du vise oss hvordan det skal gjøres. Herlig. Ho, ho, ho. Er alle klare? Hemmeligheten med å lage en god pannekake er å kaste den høyt opp i lufta. Og en, to, tre. Hoppla! Tomme pappa. Oi, det var kanskje litt for høyt. Så synd! Det var den siste pannekaken. Det burde være en enkel sak å få den ned. Å nei, pappa Gris klarer ikke å nå pannekaken. Ikke vær redd, pappa Gris. Jeg tror jeg vet en måte å få den ned på. La oss gå opp i annen etasje, barn. Kom nå! Så går mamma Gris og pappa Gris ut for kvelden. Peppa og Georg er så snille. De sovnet med det samme mamma Gris ba dem om det. Denne barnevakten blir lett. Georg, er du våken? Så rare lyder. Lurer på om vi skal ta en titt ovenpå. Peppa, Georg, er dere våkne? Nei, nå har jeg aldri. De sover jo. Så det var ikke Peppa og Georg som lagde all den lyden da?
jeg kan ikke høre noe. Jeg tror de virkelig har sovnet. La oss se litt på fjernsyn. Hagearbeidet. I dag skal vi snakke om roser. Jeg elsker hageprogram. Giftskate er en spesiell tornefylt rose. For å beskjære den, begynn med å klippe av hodet, og så klipp vekk de spede skuddene. Demi, pleie! Så et lite hopp, petit jeté! Med ynde og skjønnhet, petit jeté! Yndig og vakkert! Petit jeté! Yndig og vakkert! Ballettimen er kjempemorsom. Løft armene! Lat som dere er vakre svaner! Og hva slags lyd tror dere en svane lager? Mjau. Nei. Yndig og vakkert! Peppa elsker å danse. Alle elsker å danse. Mamma, mamma, alle danset som svaner. Peppa var veldig flink. Jeg måtte danse yndig og vakkert. Nei, men så fint da. Kan jeg vise deg hva jeg gjorde? Vi går hjem først. Da kan du vise det til både pappagris, Georg og meg. Ha det. Peppa og mamma gris er hjemme. Hva er den merkelige lyden? Peppa! Georg! Fort! Nå må dere komme inn! Mamma, vi hørte en høy bråkelyd. Det er torden, Peppa. Det betyr at det blir tordenvær og masse regn. Fort inn i huset før det begynner å regne. Oho, ingen grunn til panikk. Regn er fremdeles langt unna. Himmelen blir mørkere og mørkere. Det blir tordenvær. Peppa, Georg, tok dere med alle lekene inn fra hagen? Dinosaur. Bra, herr dinosaur er trygg. Teddy! Jeg glemte Teddy i hagen. Han blir våt. Ikke vær redd, Peppa. Pappa Gris skal redde Teddy. Best du skynder deg, Pappa Gris. Det begynner å regne straks. Jeg vet alt om tordenvær. Det begynner ikke å regne på lenge. Som jeg trodde. Massevis av tid før det begynner å regne. Stakkars Teddy, han er dyvåt. Ja, stakkars Teddy. Jeg skal tørke ham. Stakkars Teddy. Sånn, Teddy. Nå er du tørr. Hva med stakkars pappa, da? Jeg er jo dyvåt, jeg også. Oh, unnskyld, pappa Gris. Vi skal få deg tørr. Sånn, pappa Gris. Nå er du fin og tørr. Regnet kommer inn i huset. Du store verden, Georg har mistet svampen i en søledam. Georg, du skitner jo til bilen igjen. Jeg skal vaske søla. Peppa, ikke bruk sø... Løvvannet. Oi, sann. Peppa har kastet sølevannet over hele bilen.
Det gjør ikke noe. Vi spiller da med hageslangen. Ja, ja. For jeg holder slangen. Peppa holder slangen, og pappa skrur på vannet. Hvor er vannet, da? Yeah! Ha! Peppa, hold opp! Unnskyld, mamma. Pappa Gris, vær så snill og skru av vannet. Ingen grunn til panikk. Du store verden, alle er våte. I det minste ble bilen vasket. Vi ble vasket alle sammen. Gå og tørk dere mens jeg polerer bilen. Ser deg senere. Ser dere senere. Pappa Gris polerer bilen så fint at han kan se ansiktet sitt i den. For et tullefjes. Enda flere morsomme fjes. Det er Peppa og Georg sine. Hva er dette? Dinosaur. En dinosaur. Nå skal vi finne grønnsaker til formiddagsmaten. Peppa, liker du tomater? Ja, bestefar Gris. Georg, liker du tomater? Nei. Georg liker ikke tomater. Å, du verden. Liker dere salat, begge to? Ja, bestefar Gris. Nei. Georg liker ikke salat. Du verden. Jeg har nok noe Georg liker også. Liker du agurk? Georg liker ikke agurker, og heller ikke salat eller tomater. Vel, Georg, hvilke grønnsaker liker du? Sjokoladekake. Å, dumme Georg. Sjokoladekake er ikke en grønnsak. Kanskje Georg kommer til å like grønnsaker når det blir gjort om til en deilig salat. Deilige, friske tomater, salat og agurk. Men først må vi vaske dem. Peppa og Georg hjelper bestemor Gris med å vaske grønnsakene. Kanskje det er nok vasking? Bestemor Gris har laget en salat av tomatene, salaten og agurken. Bestefar Gris, kan du si til alle at det er formiddagsmat? Formiddagsmat! Bestemor Gris har laget pizza. Og her er det salat, laget av tomatene, salaten og agurken til bestefar Gris. Bare hugg inn! Er disse pluggene til noe? Selvsagt! Jeg glemte jo pluggene! Pluggene holder teltet oppe. Sånn! Teltet er litt lite. Det var stort nok for meg da jeg var liten gutt. Men det ser litt lite ut nå. Det er fordi du har vokst litt siden du var liten gutt, pappa Gris. Og magen din har vokst mest av alt. Når vi snakker om mager, vi skal jo lage aftens. Ja, ja! Først må vi samle kvister for å lage bål. Peppa og Georg hjelper pappa Gris å samle kvister til leirbålet. Georg, jeg kan finne kvistene, og du kan bære dem. Det er gøy å samle kvister. Fint, det er nok kvister. Det er et strålende leirbål. Nå skal jeg tenne det. Her er fyrstikkene. Vi trenger ikke fyrstikker. Hvordan kan du tenne bål uten fyrstikker? På gammeldags vis. Ved ganske enkelt å gni disse to pinnene mot hverandre. Pappa Gris gnir pinnene mot hverandre for å tenne leirbålet. Og blir det bålet da, pappa? Det er like før. Hurra! Lett som en leke.
Nå kan vi varme opp tomatsuppen. Ah, hør lydene fra naturen. Hva slags lyd er det? Det er gresshoppene som synger. Hva var det? Det er en ugle. Se, der er den. Hva er det for en lyd? Jeg er ikke helt sikker. Det er Peppas mage. Hurra! Peppa og Georg liker trehytta veldig godt. Tusen takk, bestefar Gris. Tusen takk, bestemor Gris. Hvem har lyst til å gå inn først? Jeg! Inn med deg, da! Før jeg går inn i trehytta mi, må jeg ta meg de skitne støvlene mine. Jeg er i trehytta mi! Jeg er i trehytta mi! Georg, har du lyst til å gå inn i trehytta òg? Ja, hvem er det? En liten gris som heter Georg vil gjerne besøke deg. Kan han komme inn? Hvis han tar av seg de skitne støvlene sine, så. Georg, ta av deg støvlene dine, og så kan du besøke Peppa i trehytta. Hvem er det? Georg? Ja, hvem er det? Det er mamma Gris. Har dere plass til flere gjester? Du må si det hemmelige passordet, og da kan du komme inn i hytta. Skjønner. Og hva er det hemmelige passordet? Jeg må fiske det til deg. Det hemmelige passordet er pappas store mage. Forstår. Nå må du si passordet. Pappas store mage. Det er riktig. Pappas store mage. Jeg syns det er et dumt hemmelig passord. Mamma, før du kan komme inn i hytta vår, må du ta deg støvlene. Så klart. Det er plass til pappa også. Nå er Peppa og familien hennes kommet fram til onkel og tante Gris. Hallo, tante Gris og onkel Gris. Hallo! Hallo, alle sammen! Hallo, storebror! Onkel Gris er pappa Gris' storebror, og Klara er kusinen til Peppa og Georg. Hallo, Klara. Hallo, Peppa. Hallo, Georg. Det er noe jeg vil vise dere. Vent på oss! Dette er det nye, fine dukketeatret mitt. Det er pappa som har laget det til meg. Oi! Jeg har laget to dukker allerede. Denne her heter Klara. Hallo, jeg er Klara Gris. Og dette er pappaen min. Onkel Gris. Hallo, Peppa. Jeg er onkel Gris. Klara, kan jeg og Georg få lage dukker også? Ja. Klara maler øyet på dukken. Får jeg tegne munnen? Ok. Jeg heter Peppa. Georg, hvilken dukke vil du lage? Dinosaur. En dinosaur? Georg sier alltid dinosaur til alt. Ok, en skummel dinosaurdukke. Klara lager en dinosaurdukke til Georg. Den må ha spisse tenner. Sånn, en skummel dinosaur. Formiddagsmat! Kommer! Og etter maten skal vi spille dukketeater. Hurra! Tante Gris har laget spagetti til alle sammen. Denne spagettien er nydelig! Verdens beste spagetti! Det er lett å se at dere to er brødre. Like som to dråper vann. Hva er det du mener? Georg liker edderkoppen. Edderkoppen liker Georg. Peppa liker å leke teselskap. Hvor er sjokoladekjeksene, pappa? Vi hadde mange i går. Unnskyld, mamma. Jeg må ha spist alle sammen. Tullete pappa.
Georg legger edderkoppen til sengs. Nøtte! Georg, hva er det du gjør? Du må hjelpe meg med teselskapet. Det er en edderkopp på rommet mitt. Hoho, ta det rolig, Peppa. Og vær så snill, pappa, ta den vekk. Hoho, ikke få panikk. Hallo, Georg, har du sett edderkoppen? Å, den er så skummel. Ta den vekk. Det er ingenting å være redd for, Peppa. Edderkopper er veldig, veldig små. De gjør det ingenting. Ikke vær redd. Pappa skal ta den ut av soverommet. Oi! Den er ganske stor, er den ikke? Jeg skal bare hente mamma gris. Mamma gris! Hallo, edderkopp. Peppa føler seg litt modigere. Den liker å være i dukkehuset. Hallo, unger. Jeg hørte at dere har funnet en liten edderkopp. Jeg skal ta den ut herfra, så kan dere fortsette å leke. Mamma, den heter her edderkopp. Herr Edderkopp er stor, herr Annike. Peppa og Georg liker edderkoppen. Jeg fant tomatene. Godt gjort, Peppa. Tomater. En ting mindre på listen. Hva er det neste på listen? Spagetti. Spagetti. Det er riktig, Georg. Men man sier spagetti. Spagetti. Spagetti er det Peppa og Georg liker best. Jeg lurer på hvor spagettin er. Jeg ser den. Denne veien. Spagetti, se mamma. Her er spagettin. Det var fint, Peppa. Legg den bare opp i vogna, du. Ja, mamma. Spagetti! Georg, det heter spagetti. Hæ? Spagetti! Hva er det neste på lista, Peppa? Potetgull. Potetgull står ikke på lista. Vi har nok av potetgull hjemme, Peppa. Gjett en gang til. Jeg kan ikke huske det. Kan du huske det, Georg? Dinosaur. Dinosaur? Georg, det finnes ikke dinosaur i matbutikken. Nei, Georg. Det neste som står på lista er løk. Løk? Så nå husker jeg det. Her er de. Det var fint. 1, 2, 3, 4. Løk. Veldig bra. Det er nesten alt på lista vår. Det er enda én ting på lista. En plante? Står det på lista? Å nei, Georg. Det siste som står på lista er frukt. Det gjør ikke noe, Georg. Du kan velge frukt. Hvor er frukten, da? Der borte. Der er det epler og appelsiner og bananer og en veldig stor melon. Georg, du blåste ikke hardt nok. Jeg vet hvordan Georg kan lage bobler. Dypp pinnen i såpen. Så tar du den opp og vifter med den. Nabla! Det går enda bedre hvis du løper. Nabla! Vent på meg! Georg synes det er gøy å lage bobler. Og Peppa synes det er gøy å sprekke dem. Bobler er kjempegøy! Neimen, det er ikke mer boblemiks igjen. Pappa, mamma! Det er slutt på boblemiksen. Og det ordner vi, Peppa. Jeg har en idé. Mamma Gris, kan du hente en bøtte til meg? Ja, pappa Gris. Peppa, du henter såpe. Ja vel, pappa Gris. Og Georg, hent den gamle tennisracketen min. Bøtte, litt såpe, en tennisrekke. Hva er det pappa Gris tenker på? Først må jeg ha litt vann. Så såpen. Og så
var det tennisracketen. Takk, Georg. Og følg med nå. Oh, wow! Pappa Gris har lagd sin egen boblemiks. Kom igjen, alle sammen! Forsiktig, pappa Gris, så du ikke faller. Åh, det går bra. Kanskje byggeklosser? Og dere andre, maling, leire eller byggeklosser? Byggeklosser! Du store! Byggeklosser er jammen populært i dag. Alle vil sitte ved siden av Emily Elefant. Emily, du må sette en kloss oppå en annen, sånn her. De er bedre å sette dem ved siden av hverandre. Nei, på denne måten, Emily. Sånn her skal det gjøres, Emily. Nei. Nei, Emily, se her. Dere er veldig hjelpsomme alle sammen. Men Emily, hvordan vil du leke med klossene? Jeg er ikke helt sikker. Kanskje jeg skal gjøre sånn? Wow! Emily Elefant er flink med byggeklosser. Nå er det frikvarter. Emily, vil du leke ute sammen med de andre? Å, ja! Kan noen vise Emily hvor vi leker? Ja da, fru Gazelle! I frikvarteret leker Peppa og de andre i skolehagen. Klarer ikke ta meg! For et leven de lager! Vi ser hvem som kan rope høyest! Ok, jeg roper først! Det var ganske høyt. Nå er det Zoe Zebras tur. Så Susie Sau. Og Hasse Hund. Det var veldig høyt. Min tur! Min tur! Nei. Min tur! Peppa er høyest. Emily, nå er det deg. Jeg vet ikke om jeg tør. Jo, Emily! Ok. Da prøver jeg. Bestefar, kan Polly komme ut av buret? Ja, men dere må holde alle dører og vinduer lukket, så Polly ikke flyr sin vei. Ja, bestefar Gris. Ha det bra, Peppa. Ha det bra, Georg. Ha det bra, bestemor. Ha det bra, bestefar. Ha det bra, bestemor. Ha det bra, bestefar. Har du lyst på en kopp te? Har du lyst på en kopp te? Georg har i fuglefrø til Polly. Georg, det er for mange fuglefrø. Polly blir bare kjempestor og sprekker som en ballong. Puff! Sprekker som en ballong! Puff! Hva er den lyden? Iskrem! Iskrem, hurra! Uff da, Georg glemte å lukke døra. Iskrem, kom og få! Det er fru Kanin. Hun kommer med is. Hei, mamma Gris. Hallo, fru Kanin. Fire is, er du snill. Tusen takk, fru Kanin. Georg, du glemte å lukke døra. Polly kan ha fløyet sin vei. Rolig nå, Peppa. Polly er sikkert inne fremdeles. Nei, det er hun ikke. Polly er blitt borte. Nå blir bestemor og bestefar veldig lei seg. Kanskje vi skal se etter i hagen. Se, hva er det? Hva er det mamma Gris ser i hagen? Der er Polly! Hurra! Teddys landtur. I dag skal Peppa og familien hennes på tur. Pappa Gris har lagd en matkurv. Peppa, Georg, har dere alt dere skal ha med? Ja, jeg tar med Teddy. Dinosaur. Hvis dere skal ha dem med, så må dere passe godt på dem. Ja, mamma. Er alle klare? Ja, pappa Gris.
Da kjører vi! Dinosaur! Georg har glemt igjen herr dinosaur. Åh, Georg. Du må ta bedre vare på herr dinosaur. Dinosaur! Vi er alle sammen helt sikre på at det ikke er noe mer vi har glemt igjen. Ja, pappa gris! Teddy! Jeg har glemt Teddy. Hvor la du en Teddy da? Jeg tror det var på kjøkkenbordet. Peppa, du må lære deg å ta vare på Teddy. Teddy! Da prøver vi igjen. Alle klare? Ja, pappa gris! Da kjører vi! Her er spiseplassen. Nå er vi fremme. Hurra! Det er herlig med sånne skogsturer. Det er så stille og fredelig. Der er Zoe Zebra og pappaen hennes, herr Zebra Postmann. Hallo, herr Zebra. Har du noe post til oss? Ingen levering i dag, nei. Jeg har fri i dag. Nei, vi skal ha piknik i dag. Vi også. Dere, hvorfor lager vi ikke en stor piknik? Ja! For en herlig piknik. Kan Georg og jeg få gå fra bordet? Og leke med Zoe? Ja, Peppa. Wow! Forstørrelsesglasset får øyet til Georg til å se digert ut. Det dere detektiver trenger nå er et mysterium å løse. Pappa, hva er et mysterium? Et mysterium er noe detektiver er flinke til å finne ut av. Som å finne ting som er blitt borte. Jeg har det! Vi kan finne lekedinosaurien til Georg. Den pleier alltid å bli borte. Dinosaur. Herr dinosaur er ikke blitt borte. Åh. Hva med brillene dine, pappa? Du leter alltid etter dem. Ikke i dag. Jeg har dem jo på meg. Det er urettferdig. Vi har ingen mysteriumer. Skal jeg lage et mysterium for dere? Ja, pappa. Pappa Gris skal lage et mysterium. Nå, hva ligger på bordet? Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Det stemmer. Se nøye nå, og prøv å huske alt sammen. Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Har dere dem i hodet? Ja. Ok, da må dere gå ut et lite øyeblikk. Jeg skal rope når jeg er klar. Det høres ut som at pappa går opp i andre etasje. Og nå kommer han visst ned igjen. All right. Dere kan få komme inn igjen nå. Det er en ting som mangler på bordet. Vet dere hva? Herr dinosaur er der. Den lille fisken. Troll i esken. Så hvem er altså borte? Teddy! Ja, visst! Teddy er borte! Godt gjort, Peppa og Georg! Det var veldig lett for oss. Vi er berømte detektiver. Ja. Hva er det dere gråter for? Georg og Richard gråter alltid når de leker sammen. De er alt for små til å leke ordentlig sammen. Kan dere som er større lære dem å leke sammen? Å ja. Vi kan hjelpe dem å lage et sandslott. God idé. Da går vi til sandkassen. Georg og Richard elsker sandkassa. Georg, Richard, i dag skal dere lære å lage sandslott. Først fyller vi bøttene med sand. Så snur vi bøttene på hodet, og så banker vi litt på dem. Nå løfter vi opp bøttene. Simsalabim! Richard har lagd et sandslott. Simsalabim! Og Georg har lagd et sandslott. Der ser dere. Å leke sammen er morsomt. Uff da, denne leken har ikke gått så bra. Det er broren din sin skyld. Han ødela Georgs sandslott. Det var broren din som ødela sandslottet til broren min først. Så.
Dere store jenter skulle jo lære Richard og Georg å leke fredelig sammen. Det er sant. Vi er store jenter. Og Georg og Richard er for små til å leke ordentlig sammen. Jeg har en idé. Georg, hva liker du aller best på hele lekeplassen? Dumpehusken. Georg elsker dumpehusken. Dumpehusken. Det er litt vanskelig å leke på dumphusken alene. Ha det bra, små fugler. Vi skal lage et fugleskremsel. Her er redskapsbua til bestefar Gris. Her er det nok av ting å lage fugleskremsel av. Først må vi ha to stokker og litt hyssing. Vi skal finne det. Peppa har funnet to stokker. Georg har funnet hyssing. Flott! Jeg binder stokkene sammen for å lage kroppen. Bestemor Gris har funnet litt strå og en gammel sekk. Det er flott! Jeg putter strå i sekken og lager hodet. Så må vi ha noe fugleskremsel kan ha på seg. Jeg har en veske med gamle klær. Georg har funnet en kjole. Tydelig til Georg, herr fugleskremsel vil vel ikke ha på seg kjole? Peppa har funnet en frakk. Det var fint, Peppa. Georg har funnet en hatt. Det var fint, Georg. Herr fugleskremsel trenger et ansikt. Ja, det er sant. Kanskje du og Georg kan male ansiktet? Ja, gjerne. Georg maler øynene og nesen. Peppa maler munnen. Fantastisk! Herr fugleskremsel er klar. Ja! Småfuglene er ute etter bestefar Gris fuglefrø. Se! Småfuglene er tilbake. Ta dem med ro, Peppa. Herr fugleskremsel vil skremme dem bort. Det virket! Herr fugleskremsel har skremt bort småfuglene. Hurra! Flott! Nå blir ikke blomsterfrøene mine spist. Prr, som det blåser! Vi sparker ball og holder oss varme! Ja! Min tur! Åh, den skulle da ikke gå den veien. Vinden blåser ballen av gårde. Ballen er i andedammen. Jeg bruker denne kjeppen for å nå den. Bare litt lenger, pappa. Vær forsiktig, pappa Gris. Åh, ikke vær redd. Jeg har nesten... Pappa, er vannet kaldt? Ja, litt grann. Vinden har blåst ballen opp av dammen. Det var flaks. Ja, det var jammen flaks. Det begynner å blåse enda mer. Hold på luene deres. Å nei, vinden tok med seg lua til Georg. Så, Georg. Pappa får nok tak i lua di. Fort deg, pappa! Se, den er i det lille treet. Jeg får klatre opp og hente den. Treet er alt for tynt til å tåle vekten din, pappa Gris. Så, hvordan skal vi få lua ned? Enkelt. Jeg bare rister litt på treet. Kanskje jeg må riste litt hardere? Oi! Jeg trodde sånt bare skjedde med meg, jeg! Det er ikke morsomt. Det er litt morsomt, mamma. Ja, det er kanskje litt morsomt. Hvor er lua til Georg? Den er på hodet ditt. Her er lua di, Georg. Nå er dagen snart over, og alle foreldrene har kommet. Mamma og pappa, vi har lagd en tidskapsel. Åh, pappa Gris. Akkurat tidsnok til å hjelpe oss å grave hull. Ja visst. Pappa Gris graver et hull i skolehagen til tidskapselen. Sånn!
Kan vi grave den opp nå? Å nei, den skal ligge i jorda i mange år. Å, jeg orker ikke vente så lenge. Peppa, du er akkurat som pappaen din da han var liten. Er jeg? Ja, jeg husker da jeg var hans lærer. Har du vært pappas lærer? Ja, og alle de andre foreldrenes. Ikke sant? Jo, fru Kassel! Da foreldrene deres var små, lagde de også en tidskapsel. Ja, vi gjorde det, og gravde den ned ved et lite tre. Kan vi grave den opp? Ja, jeg tror vi gravde den ned her borte. Oh, jeg trodde det var et mye mindre tre. Det er veldig lenge siden. Tre har vokst en del siden det. Jeg har funnet noe. Den gamle tidskapselen vår. Yippie! Og gleder meg til å åpne den. Gå litt unna nå, barn. Ja, nå skal vi se hva vi har her. Oh, en gammel tegneserie. Det var favorittserien min. En tinnleke. Favorittleken min. Musikk. Favorittplader mi. Og en veldig gammel gulrot. Og den er min. For et godt valg, mamma. Og et videobånd av foreldrene deres da de var små. Det er en mynt. Wow. Kanskje det er en sjørøverskatt. Vi kan lage en samling av alle tingene vi finner. Ja, vi legger dem i bøtta til Georg. Hva tror dere vi finner i denne kulpen? Det er ikke noe spesielt i denne. Det er alltid noe, Peppa. Se godt etter. Ja, det er noe der. Ja, det er en krabbe. Krabben klyper bestefar i fingeren. Så slem du er, herr krabbe. Se, Georg. Herr krabbe går sidelengs. Georg later som han er en krabbe. Peppa vil også være krabbe. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp. Klyp, klyp, klyp. Hjelp! Det er to slemme krabber som vil klype meg. Klyp, klyp, klyp. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp. Husj, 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 slemme krabber. Gå hjem til kulpene deres. Ja! Vi kikker i flere kulper. Hva ser du for noe? En konkylie. Kan du høre havet i den? Hva mener du? Hvis du holder den inntil øret, kan du høre havet. Wow! Jeg kan høre havet. Ålreit da. Vær så god, Georg. Aviser skal i den røde bøtta, Georg. Nå som vi har samlet nok ting, så kan vi dra til gjenvinningsstasjonen. Jippi! Kom, så drar vi! Mamma Gris tar flaskene. Peppa tar blikkboksene. Og Georg tar avisene. Er alle sammen klare? Ja, Pappa Gris! Da kjører vi! Gjenvinne, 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 må vi bokser, flasker, avispapir. Gjenvinne, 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 må vi. Dette er fru Kanins gjenvinningsstasjon. Vi er fremme! Jippi! Hallo der! Hallo, fru Kanin! Er det gjenvinningsavfall dere har? Ja, det er det! Det er flott! Sett i gang! Hva er det fru Kanin gjør? Hun gjenvinner rustne gamle biler. Wow! Hvem kan si meg hvilken kasse flaskene skal i? Den grønne! Riktig! Og boksene skal i den blå kassen. Nå var du flink, Peppa.
Georg vil gjenvinne avisene. Ok, Georg. Nå kan du ta avisene. Ja. Sånn. Nå har vi gjenvunnet nok for i dag. Ja. Nå drar vi hjem. Og? Georg liker trekke opp båten sin. Mamma, kan du trekke opp båten min? Din båt trenger ikke å trekkes opp, Peppa. Peppas båt er en seilbåt. Vinden blåser den framover. Jeg liker ikke båten min. Den gjør jo ingenting. Det er fordi det ikke blåser i dag. Kanskje den bare trenger litt hjelp. Jeg skal puste og pruste og blåse båten din av sted. Hurra! Den gikk veldig fort. Peppa liker seilbåten sin. Her er Peppas venn, Susi Sau. Hei alle sammen. Hei Susi. Vi leker med båtene våre. Jeg har med speedbåten min. Må den trekkes opp? Nei, den har batterier. Susis speedbåt må ha batterier for å gå. For en fin speedbåt. Unnskyld, fruen. Her er Hasse hund med bestefar hund. Hei alle sammen. Hei. Hallo, Hasse. Se på den nye julebåten bestefar har lagd til meg. Du, verden, det var fine greier. Hva driver den? Den er dampdrevet. Jeg bare slår på denne spaken. Wow! For en fantastisk julebåt. Her er Katrine Kanin med moren sin. Hallo alle sammen. Hei Katrine. Vi leker med båtene våre. Se, der er Hasse hund og bestefar hund. Hasse hund og bestefar hund står også fast i bilkøen. Hei Peppa. Hallo Peppa. Vi skal til lunsj hos bestemor og bestefar. Nå kommer vi for sent. Klokka er ett. De er sent ute, som vanlig. Hvordan går det med potetene? De må nok stå i ovnen litt til. Det er bestemor Gris. Hallo, bestemor Gris. Vi står fast i bilkø. Ingen fare. Vi er også forsinket. Bestefar Gris har brukt alt for mange poteter. Jeg ser dere snart da. Stakkars, de står fast i en bilkø. Høres ut som jeg har tid til å hente noen poteter til. Bestefar da. Det går så sakte framover. Vi kommer aldri fram til bestemor og bestefar. Peppa har rett. Vi bør prøve en annen vei. Men det er ingen andre hovedveier. Jeg vet om en snarvei. Det er bra, alle sammen. Vi skal ta en snarvei. Ha det, Peppa! Lykke til! Mamma Gris tar en snarvei for å komme forbi køen. Snarveien er full av humper. Dette er kjempegøy! Er du sikker på veien? Ja da! Hallo, Ener. Vi tar en snarvei, vi. Se! Der har vi hovedveien igjen. Godt gjort, mamma Gris. Men vi er fortsatt bak bilen til Hasse. Hallo. Velkommen tilbake. Uff da, snarveien til mamma Gris hjalp ikke det spor. Flott, lunsjen er klar. Og det viktigste av alt, potetene er ferdige. Lunsjen er klar, men Peppa og familien hennes har ikke kommet ennå. Kan vi ikke få leke ute bare litt til? Ho-ho-ho! Nei! Dere skal bade nå! Bada! Ja, bading! Er ikke du og Georg søvnige? Nei, pappa. Vi er ikke søvnige i det hele tatt, Viggo. Om ikke Peppa og Georg er søvnige, så er jeg det. Jeg også. Før sengetid tar Peppa og Georg et bad. Peppa liker å plaske. Georg liker å plaske.
Peppa og Georg liker begge å plaske. Nå er det nok plasking. Nå må dere opp og få på dere pysjene. Åh, kan vi ikke få bli i badekar bare litt grann til? Nei, nå er badet over. Nå må dere pusse tennene. Før de legger seg, pusset Peppa og Georg tennene. Ok, det er nok pussing. Opp i sengene. Åh, jeg tror tennene våre trenger litt mer pussing. Når dere har lagt dere, skal pappa gris lese eventyr. Jippi! Peppa og Georg liker eventyr. Når Peppa legger seg, har hun alltid bamsen sin tett inntil seg. Når Georg legger seg, har han alltid dinosauren sin tett inntil seg. Nå er dere vel søvnige, hva? Nei, pappa. Vi må høre masse, masse eventyr. Pappa Gris skal lese ett eventyr. Hvilken bok vil dere ha? Den røde apeboka. Ok, så leser jeg fra den røde apeboka. Peppa og Georg liker den røde apeboka. Det var en gang. Unnskyld, pappa Gris. Det var en gang en liten rød ape. Og denne røde apen tok et bad. Så pusset han tennene. Og så la han seg. Og snart sovnet han inn. Sov godt, lille ape. Hvis Rikard dekter fort, så hopper han ikke særlig langt. Rikard kanin, klar, ferdig, hopp! Rikard kanin hoppet lenger enn Georg. Og vinneren er Rikard kanin! Hurra! Georg, du må huske, det viktigste, det er ikke å vinne, men å delta. Neste øvelse er stafett. Hvert barn må velge en forelder å løpe med. Peppa, velg meg, velg meg! Men pappa, du er jo ikke flink til å løpe. Jeg var veldig flink da jeg var en liten gris. Men nå har du stor mage. Men jeg når fortsatt ned til tærne. Nesten. Ok, pappa. Men da må du løpe veldig fort. Mødrene og fedrene skal løpe første del av løpet, og så gi pinnene til barna. Mammaer og pappaer, klar, ferdig, gå! Pappa Gris leder løpet. Kom igjen, pappa! Takk, pappa. Du var veldig flink. Nå er det min tur til å... Peppa, slutt å snakke om løp! Åh! Nei! Og vinneren er Emily Elefant. Hurra! Åh, pappa. Jeg har ikke vunnet noe ennå. Så, Peppa. Det er en øvelse igjen. Og nå klar for dagens siste øvelse. Tautrekking. Guttene mot jentene. Når jeg sier trekk, må dere dra i tauet av alle krefter. Mamma, jeg må ha briller. Hva? Pedro ga meg en synsprøve, og jeg trenger briller. Jeg tror synet ditt er helt fint. Nei, mamma. Når jeg lukker øynene, så ser jeg ingenting. Men det er ingen som kan se noe med lukkede øyne. Åh. Hva er dette med å trenge briller? Pedro kan alt om briller, han. Faren hans er optiker. Ja vel, Peppa. Da tar vi deg med til optikeren til en synsprøve. Kan vi gå med en gang? Georg, vil du også ha synsprøve? Nei. Peppa er hos optikeren. Nei. Optikeren er herr Pony. Hallo, Peppa. Vær så god og sitt. Nå, hva kan jeg hjelpe deg med? Kan jeg få en synsprøve? Takk. Ja, visst. Ta på disse spesialbrillene, og så ser du på plansjen. Herr Pony skal teste synet til Peppa. Kan du lese disse bokstavene for meg? Ok. A, B, C, D, E, F. Flott. Og så disse tallene, er du snill.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Veldig bra. Og nå disse fargene. Rød, grønn, oransje, blå, gul, lilla. Glimrende. Og mens jeg sjekker resultatet, kan jo du velge briller. Åh, ja! Hva med disse brillene, Peppa? De var rare. Aha, kanskje du vil ha disse? De var for store. Disse her, da. Hallo, det er bestefar Hund. Hjelp! Bilen vår vil ikke starte. Hasse, vi må ut på redningsoppdrag. Yippie! Her kommer hjelpen! Her kommer hjelpen! Se, der er Hasse og bestefar Hund. Hurra! Bestefar Hund vet alt om bilen. Er det alvorlig? Nei, dere har bare sluppet å få bensin. Hva skal vi gjøre? Jeg har nok av bensin på verkstedet mitt. Jeg tauer dere dit. Bestefar Hund tauer bilen tilbake til verkstedet sitt. Bestefar Hund fyller bensin på bilen. Takk for det, bestefar Hund. Så kommer Susi Sau og moren hennes i deres bil. Hei, Peppa! Hei, Susi! Vi slapp opp for bensin, vi. Men bestefar Hund reddet oss. Wow! Det var spennende! Ha det så lenge! Ha det så lenge! Å nei! All luften har gått ut av dekket. Må bestefar Hund komme og redde oss? Han må nok det. Hallo, det er bestefar Hund. Jeg skjønner. Ikke få panikk, mamma Sau. Jeg kommer. Her kommer hjelpen. Kan jeg få bli med? Hopp ombord, Peppa. Her kommer hjelpen. Her kommer hjelpen. Hallo, Susi. Vi er kommet for å redde dere. Hurra! Hurra! Bestefar Hund fyller dekket med luft. Pappa Gris, er du sikker på veien? Ja da, det er jeg vel. Jeg tror aldri vi finner huset vårt igjen. Jo, det gjør vi nok, Peppa. Vi er bare ute i hagen. Åh, der endene. Hallo, frua. Finner du ikke igjen dammen din? Vi har også gått oss vill. Vi har ikke gått oss vill. Jeg vet nøyaktig hvor vi er. Ser du siden, hender? Lykke til med å finne dammen. Pappa Gris fant andedammen. Det var flaks. Ja, du snakker om flaks. Pappa, fru Ann sier tusen takk. Bare hyggelig, fru Ann. Nå får vi finne huset vårt. Det må være denne veien. Hallo? Hørte dere det der? Ja, jeg synes jeg hørte noen si hallo. Det er mamma Kanin med Katrine og Rikard. Hallo, Peppa. Vi har gått oss vill. Hei, Katrine. Vi har også gått oss vill. Vi hadde tenkt oss til lekeplassen. Vi også, men det er for mye tåke til å gå dit. Kom alle sammen, vi går hjem til oss til tåken letter. Pappa Gris, er du sikker på retningen? Ja, visst er jeg det. Denne veien. Ja vel, Pappa Gris. Aha, her er bakketoppen vår. Da er vi snart hjemme. Hurra! Huset vårt skulle være akkurat her. Og? Pappa Gris har støtt på en stige. Det var merkelig. Vi har ingen stige i hagen vår. Kan du ikke gi bort det gamle troll i eske? Ok, nå er det din tur, pappa. Hva? Alle må gi bort noe til oppmarkedet.
Jeg gir denne hatten, og Georg gir ballen sin. Hva skal pappa gi to? Jeg vet det. Han kan gi TV-en. Ikke TV-en, vel? Nei, den bruker vi for mye. Jeg har det! Pappas stinkende tøfler. Nei, lukter for vondt. Ja, jeg vet det. Pappas gamle stol. Men den er antikk. Hva betyr det å være antikk? Det er når noe er veldig gammelt og verdifullt. Men du fant den jo på fyllinga, pappagris. Den er ikke verdt noe. Den blir mye verdt når jeg får lappet den. Det har du sagt i evigheter, pappagris. Nå har jeg det. Jeg gir disse fine sokkene jeg fikk av bestemor. Fint. Jeg har kommet for å hente tingene deres til loppemarkedet. Her er de. Tusen takk. Og vil du ha med denne gamle stolen? Ja, så snilt av deg. Ha det bra! Ha det! Mamma, du ga jo bort pappas stol. Hysj, ikke si noe. Han merker det ikke. Så er dagen kommet for loppemarkedet. Hallo! Hallo, fru Kanin. Peppa, hva med denne stolen? Den er litt utslitt, men den kan jo hogges opp og brukes til peisved. Men den er antikk. Jaså? Pappa sier at den er verdt masse penger. I all verden, da får jeg sett opp prisen. Ha det. Her kommer Katrine Kanin med lillebroren sin, Richard Kanin. Hei, Katrine! Hei, alle sammen! Richard, hold på dette brettet, så kan du øve på å sparke med beina. Georg, vil du prøve å sparke med beina? Det er bra, men prøv å ikke plaske. Store barn plasker ikke. De er veldig flinke til å svømme. Når Georg og Richard blir større, kan også de svømme som oss. Ikke sant, Katrine? Jo. Richard har en lekevannkanne. Hold opp, Richard. Uff da, Richard mistet vannkanna si ut i bassenget. Hjelp meg! Beklager, Richard. Jeg rekker den ikke. Den er for langt ned. Mamma! Jeg kan ikke svømme under vann. Ikke engang jeg kan svømme under vann. Kan du holde brillene mine, mamma gris? Hurra! Vær så god. Georg og jeg lekte at vi var snegler. Kan vi også være snegler? Jeg tror ikke jeg har nok kurver til alle sammen. Men dere kan jo være noe annet. Noe spennende fra hagen. En gulrot? Katrine Kanin liker gulrøtter. Nei, Katrine. Ikke gulrøtter. Kom og se her. Hva er den summelyden? Den kommer fra det lille huset der. Bestefar, hvorfor lager det dukkehuset den rare summelyden? Det er ikke noe dukkehus, Peppa. Det er et hus for bier. Det heter en kube. Se, her har vi en bie. Hva driver det med? Den samler inn nektar fra blomsten, og så flyr den tilbake til kuben for å lage honning av det. Jeg liker honning. Vi leker at vi er bier. Bzz, bzz, bzz. Ja, la oss leke bier. Bzz, bzz, bzz. Ahoy, for noen travle bier. Ja, vi er travle bier. Og nå må vi fly tilbake til kuben for å lage honning. Nei, du store, hva er dette for noe? Bestemor, vi er travle bier. Har dere travle bier lyst på toast? Ja, gjerne!
Og hva vil dere ha på toasten? Honning! Det var fint, for det er det jeg har laget. Toast med honning. Hurra! Jeg liker å være bie, for de spiser masse deilig honning. Jeg liker å være snegle, for de spiser all salaten til bestefar. Hoi! Øverste etasje. Dørene åpnes. Dette er kontoret til pappa Gris. God dag, alle sammen. God dag, pappa Gris. God dag, pappa Gris. Herr Kanin og fru Katt jobber sammen med pappa Gris. Jeg har to helt spesielle gjester med meg i dag. Peppa og Georg. For en ære. La oss ta en omvisning. Herr Kanin, kan vi begynne ved pulten din? Ja, det kan vi godt. Min jobb dreier seg bare om tall. Jeg tar veldig viktig papirark. Jeg tar et gummistempel. Og så stempler jeg arkene. Wow! For en fin jobb herr Kanin har. Kan jeg få stemple litt? Det kan du godt. Jeg skal bare finne et ark til deg. Det er et ark her. Det er nok best at du bruker et blankt ark. Vær så god. Peppa liker å stemple med gummistempel. Jeg liker å gjøre jobben til herr Kanin. Nå går vi videre. Neste stopp er pulten til fru Katt. Miau. Hallo, Peppa og Georg. Hallo. Jobben min handler om å tegne former i en datamaskin. Så må jeg skrive ut formene. Wow! Og her er en kopi til. Tusen takk. For en fin jobb fru Katt har. Kan jeg få prøve? Kanskje det er Georgs tur nå. Det er sant, Georg. Nå er det din tur til å jobbe. Georg lager blå trekanter. Nå skriver vi dem ut. Jeg liker å gjøre jobben til fru Katt. Vil dere se pulten min nå? Ja! Bestefar Gris bruker metalldetektoren for å finne nedgravde skatter. Aha! Metalldetektoren har funnet noe. Vi graver det opp. Det var en liten mynt. En skatt. Hurra! Vi prøver å finne mer. Aha! Vi har funnet noe annet. Det høres stort ut. Du store min, den skatten vi har funnet nå er jammen tung. Uff da, det er vel ingen skatt. Det er jo en rusten gammel handlevogn. Kanskje vi har lett nok etter skatter. Hvem blir med og bygger et digert sandslott? Jeg! For en god idé, bestemor Gris. Jeg skal bare se til båten. Bestemor Gris hjelper barna å bygge et digert sandslott. Og bestefar Gris gjør viktige ting ombord på båten. Dette er herlig. Kanskje jeg bare skal lukke øynene et lite øyeblikk. Bestemor og barna bygger et digert sandslott. De trenger masse sand. De bruker bøtter til å lage tårn på slottet. For et flott sandslott. Hurra! På tid å dra hjem. Hvor er båten hen? Se, bestemor. Nei, bestefar Gris har sovnet, og båten driver av gårde. Vi må få vekket bestefar. Rop så høyt dere kan. Bestefar Gris, våkne opp! Våkne opp! Nei. Bestefar Gris bare sover videre. Han er for langt unna til å høre oss. Da må vi bli her på Sjørøverøya. Vi er skipbrudene. Vi må være her i 100 år. Og da må alle sammen spise ville frukter og bær. Georg vil ikke ha på seg sydvesten sin. Peppa! Georg! Kom inn nå! Det regner for mye til å leke ute nå. Georg, hvor er sydvesten din?
Georg er blitt forkjølet. Stakkars lille Georg, du høres ikke bra ut. Ikke vær redd, jeg ringer doktor Brunbjørn. Du snakker med doktor Brunbjørn? Jaha. Du får legge Georg, så kommer jeg innom. Takk for det, doktor Brunbjørn. Adjø! Må Georg kjøres på sykehus og få medisiner? Nei, han må bare gå og legge seg. Åh, så Georg er ikke egentlig ordentlig syk. Så innmari ekkelt. Stakkars Georg, nå må vi få deg i seng. Georg, nå må du holde sengen en stund. Nei. Georg vil ikke holde senga. Georg, du må holde senga til du er bedre. Hvorfor det? Fordi du må holde deg varm. Hvorfor det? Fordi doktor Brunbjørn sier det. Hallo, hvor er pasienten min? Gap opp og si A. Georg er litt engstelig. Peppa, du er stor og modig. Kan du vise Georg hvordan han sier A? Det er klart. Georg har en forkjølelse. Trenger Georg medisiner? Nei, men han kan få et glass varm melk ved sengetid for å hjelpe ham å sove. Takk, doktor Brunbjørn. Ingen årsak. Adjø. Det røde loddet vinner ballongturen! Hurra! Alle ombord til ballongturen! Hvor mange passasjerer blir det? 4, takk. Og teddy. Dinosaur. Og en teddy og en dinosaur. Det blir 6. Alle ombord! Heng i, pappa gris. Hopp ombord. Fort, pappa. Splitte mine bramseil. Kast anker. Full fart farver. Det var imponerende, fru Kanin. Du er nok en dyktig pilot. Ikke så veldig. Dette er første gangen jeg styrer en ballong. Åh. Hold dere fast! Fru Kanin varmer opp luften i ballongen slik at den stiger opp. Ha det bra! Ha det bra! Er det noen som kan lese kartet for meg? Ja, jeg! Er du sikker, pappa gris? Jeg er veldig flink til å lese kart. Åh, dette kartet var litt grann vrient. Skal vi gå høyere? Ja, gjerne! Høyere! Høyere! Ballongen stiger høyt opp i skyene. Åh, hvor er himmelen hen? Ikke vær redd, Peppa. Vi flyr bare gjennom en sky. Åh! Wow, himmelen er tilbake igjen! Hurra! Stor ballong, stor ballong, stor og rund med fin fasong. Se, vi flyr høyt i sky, flyr og flyr og flyr og flyr. Se, Teddy, vi flyr veldig høyt. Peppa, forsiktig så du ikke mister... Teddy, jeg mister Teddy! Ta det med ro, Peppa, vi skal redde Teddy. Hold dere fast, alle sammen! Nå går vi ned! Peppa og Georg elsker å hoppe i søledammer. Kom igjen, Georg, det må jeg vise til pappa. Du store min. Pappa, pappa, gjett hva vi har gjort. La meg tenke. Har dere sett på TV? Neida, pappa. Har dere akkurat badet? Nei, nei. Jeg har det. Dere har hoppet i søledammer. Ja, pappa. Vi har hoppet i søledammer. Ho, ho. Og sånn som dere ser ut. Åh. Ja, ja. Det er jo bare søle. La oss tørke dere før mamma ser all skitten.
pappa, når vi har vasket oss? Kan du og mamma bli med og leke da? Ja, vi kan leke i hagen alle sammen. Peppa og Georg har på seg støvlene sine. Mamma og pappa har på seg støvlene sine. Peppa elsker å hoppe opp og ned i søledammer. Alle liker å hoppe opp og ned i søledammer. Pappa Gris, se så skitten du er. Det er bare søla. Yndlingsleken til Georg er å kaste en dinosaur opp i lufta. Og fange ham når han faller ned igjen. Peppa og pappa spiller dam. Jeg vinner, pappa. Godt gjort, Peppa. Georg? Georg, hva er i veien? Dinosaur. Georg, har du mistet her dinosaur? Georg har mistet herr dinosaur. Ikke vær lei deg, Georg. Vi skal finne herr dinosaur. Det er en jobb for en detektiv. Pappa, hva er en detektiv? En detektiv er en veldig viktig person som er flink til å finne ting. Jeg er veldig flink til å finne ting. All right. Peppa er detektiven. Georg, jeg er detektiv. Jeg skal hjelpe deg å finne herr dinosaur. Kanskje detektiven skulle stille Georg noen enkle spørsmål? Georg, hvor er herr dinosaur? Georg vet ikke hvor herr dinosaur er. Detektiven kunne prøve å gjette hvor herr dinosaur kan være. Jeg vet det. Jeg vet hvor han er. Georg har alltid herr dinosaur med i badekaret. Derfor er herr dinosaur i badekaret. Herr dinosaur er ikke i badekaret? Å. Jeg vet det. Jeg vet hvor herr dinosaur er. Georg har alltid med seg herr dinosaur opp i senga om kvelden. Bestemor Gris og bestefar Gris har fått en papegøye. Peppa, Georg, dette er papegøyen vår. Hun heter Polly. Pene Polly. Pene Polly. Jeg er en flink papegøye. Jeg er en flink papegøye. Mamma, hvorfor sier Polly alt det som bestemor sier? Papegøyer gjør sånn. Jeg skal vise deg. Hallo, Polly. Hallo, Polly. For en søt liten papegøye. For en søt liten papegøye. Kom nå, alle sammen. Tetid! Peppa, Georg, kom nå. Vi har sjokoladekake. Kommer, bestefar. Peppa og Georg er veldig glad i sjokoladekake. Men i dag spiser de fort, for de vil leke med Polly. Ferdig. For noen små bråkmakere dere er. Bestemor, kan vi få gå fra bordet for å se på papegøyen Polly? Er dere sikre på at dere er ferdig med sjokoladekaken? Bare gå, dere. Hurra! Georg, si noe til Polly da. Georg er nok litt grann genert. Hallo? Hallo! Peppa og Georg liker å leke. Mamma, kan vi spille det PC-spillet, Glade fru høne? Vi kan spille Glade fru høne senere, men nå må jeg jobbe. Mamma, kan vi hjelpe deg?
Nei, Peppa, du må ikke røre PC-en. Og Georg, du må heller ikke røre PC-en. Nei, Georg, du må ikke gjøre sånn. Peppa, stopp! Unnskyld, mamma. Jeg skulle bare vise Georg hva han ikke måtte gjøre. Å nei! Nå begynner PC-en å oppføre seg merkelig. Pappa Gris! Pappa Gris! Hva er det, mamma Gris? Pappa Gris, kan du reparere PC-en? Jeg gjør ferdig maten mens du fikser PC-en. Jeg skal prøve, mamma Gris, men jeg er ikke så veldig flink til sånt. Tusen takk, pappa Gris. Nå skal pappa Gris reparere PC-en. Kanskje jeg bare skal slå den av. Og så slår den på igjen. Pappa Gris har reparert PC-en. Hurra, pappa! Ja, jeg er nok litt av en ekspert på slike ting. Pappa, kan vi spille det PC-spillet Glade fru Høna? Kanskje du skulle spørre mamma Gris? Mamma sa at vi kunne spille det senere. Da er det i orden, da. Men jeg vet ikke hvor CD-en er. Kanskje Peppa erter Georg litt for mye? Peppa, har du ertet Georg? Ikke på ordentlig, mamma. Jeg bare lærte han å ta imot. Sier du det? Men jeg vet om en lek som kan lære Georg å ta imot. Den heter Nøff-nøff i midten. Peppa, du tar ballen og står der borte. Og Georg, du står der. Fint! Dere skal kaste ballen til hverandre, og jeg skal prøve å få tak i den. Jeg er Nøff-nøff i midten. Mamma er Nøff-nøff i midten. Ta imot, Georg. Åh, jeg bomma. Georg tok imot ballen. Hurra! Godt gjort, Georg. Kast nå ballen til Peppa. Ups, prøv igjen. Prøv igjen. Georg klarer ikke å kaste ballen forbi mamma Gris. Kom igjen, Georg. Gi ballen til meg. Tomme Georg. Det kan jeg også gjøre. Peppa vil gjøre det samme som Georg, men hun er for stor og blir sittende fast. Jeg har ballen. Peppa, nå skal du være Nøff-nøff i midten. Georg, ta imot. Hurra! Jeg har den. Georg, du er Nøff-nøff i midten. Georg, ta imot. Ta imot ballen, Georg. Noen ganger mister pappa brillene sine. Peppa, Georg, har dere sett brillene til pappa? Han kan ikke finne dem noen steder. Nei, mamma. Peppa og Georg vet ikke hvor brillene til pappa er. Å, kjære. Pappa kan ikke se noen ting uten briller, og dessuten blir han så sur. Pappa Gris kan ikke lese avisa uten brillene sine. Dette er latterlig. Jeg kan ikke se noen ting. Noen må ha rotet bort brillene mine. Kan du huske hvor du la dem sist, pappa Gris? Når jeg ikke har dem på meg, putter jeg dem alltid i lomma. Men de er ikke der nå. Pappa, skal vi hjelpe deg å lete etter brillene dine? God idé, Peppa. Hvis dere finner dem, så blir ikke pappa så gretten. Jeg er ikke gretten. Peppa og Georg leter etter brillene til pappa. Peppa leter under avisa, men brillene til pappa er ikke der. Åh. G
Georg kikker opp på TV-en, men brillene til pappa er ikke der heller. Skal vi se opp på soverommet til mamma og pappa? Peppa og Georg leter på soverommet til mamma og pappa. Georg, vær forsiktig så du ikke velter noe. Det var ikke morsomt. Peppa leter under putene, men brillene til pappa er ikke der heller. Peppa Gris.